Her er norsk fenalår fra Oppdal. Vi har fått europeiske merkevarebeskyttelse på lik linje med parmaskinke og champagne fra Frankrike. Det som er fantastisk med Oppdal som fjellbygd, det er at det er påvist at det har Nord-Europas høyeste forekomster av vitaminer og mineraler. I dag skal jeg lage fenalår på flatbrød, så skal jeg lage en ostekrem av en unik ost fra Skåne-Lysæter.